Therese Johaug klar for sitt livs andre 10.000 meter på bane. Verdens beste langrennsløper klar for en real utfordring her. 25 runder dønn alene I en idrett hun ikke prioriterer I treningsarbeidet. Det rimelig tøft å gå på den oppgaven. Ja, imponerer med Therese gang på gang selvfølgelig I langrennsporet, men det hun gjør her også imponert over. Hun tøff, hun uredd og offensiv her. Spring fra lyset til og med på første runden her. Det var da liksom meningen at lyset skulle være kanskje med å bremse litt I starten her, da, så hun får se seg litt ut og korrigere litt her, da, så hun kommer litt forsiktig inn I men det med å vise hvor offensiv og hvor tøff hun og det motet hun viser oss her med å stille opp på 10.000 meter helt for seg selv på en arena som bortimot totalt ukjent, det imponerer men det bor så mye mental styrke I Therese Johaug at ja, jeg blir mektig imponert Vente på lyset her. Lyset går til en sluttid på 31,50, det vil si 3,11 per kilometer. Hun åpnet jo fryktelig hardt da hun tok NM-gullet på Hamar forrige sesong. Da løp hun helt vilt på første runden, har jo ikke noe fartsfølelse. Jeg tror at dette lyset en kjempefordel for Johaug. Nå kan hun få en god, stabil åpning og et jevnt løp. Hun jo vant til å åpne knallhardt også I sporet. Her det ingen utforkjøring, ingen steder å sette seg ned I hockey, og da det greit å ikke tråkke for hardt på gassen første halvdel. Ja, det Løper her stabilt, alene. Hva tenker du om stilen, Vebjørn? Det litt sånn langrennsstil, skal vi si det da, litt brei og litt sånn omfangsrik I armpendelen, altså sitter hun litt nepp på selvfølgelig, men det her har hun heller ikke øvd på sånn at, det ikke helt sånn optimalt teknisk, det for så vidt lett å se, men det ikke sånn at det ødelegger veldig mye heller når farten ikke større enn den på en 10.000. Vi skal høre hvordan Therese hadde det da hun ankom stadion for litt siden. Therese, hvordan står det til deg med sommerfuglene I buken? Dum lev, for å si det sånn. Jeg har gått og gruva meg nå I sikkert 14-15 timer. Det vel all respekt til friidrettsøvere som konkurrerer på kvelden. Det jo, jeg bruker jo å legge meg nesten ut når jeg skal starte nå. Men hvorfor gruer deg? Det jo bare du. Du kommer jo til å vinne. Ja, jeg gjør 7-8 mål. Men jeg klar for å gi hjerne. Og jeg må jo på en måte prøve å glede meg litt. Og det jo ikke alle som får lov til å springe på Bislett stadion. Så, men akkurat nå så jeg litt sånn, hvorfor skal jeg gjøre det her? Veldig mange lurer veldig mye på hva som blir din nye personlige rekord på 10.000 meter. Hva tror du? Nei, altså, det som Karstein på grunn av det jeg sier, altså, jeg har snakket meg selv ned I hele dag, men det kanskje litt sånn typisk, men dum har trua, så vi får se om jeg klarer å springe fortere enn 32.20. Det var det jeg hadde på Hamar I fjor, og vi har jo på en måte lagt opp et litt annet løpsopplegg I år med at jeg skal springe litt saktere I starten enn det jeg gjorde da, men ja, vi har på en måte vært litt moro. VM-kravet jo 31,50, og det benhardt. Og jeg vet, det jo det lyset skal gå på. Men jeg liker jo på en måte ha litt å strekke meg etter. Og ja, jeg tror jeg skal gi alt jeg har, altså, men det blir hardt å slå det. Har du tålmodighet til å følge lyset I starten, at du ikke springer fra det? Ja, altså, det lyset, det skal følges. Det bestemt meg for. Så jeg skal ikke springe fra noe lys. Da må det Ja, nei, jeg skal ikke gjøre det. I hvert fall ikke første halvdel, tror jeg det lurt. Har gjort noen spesialøkter på banen, da, som 10x1000. Hun har løpt 3000 meter etterfølt av 7x1000, den type økte, men ikke gjort for mye av det. Trenerne I langrenn, de litt redde for at hun skal bli skadet hvis hun overdriver denne harde treningen på flat løping. Ja, da det klart at litt sånn gradvis tilpassning må nok ha, og så ser vi at hun safer litt på skotøy. Det går ikke for noe piggsko her, det løpes med en lett konkurranse løpesko uten pigg. Så ut på banen også Sondre Nordstadmoen, han slipper lyset mer og mer nå, hadde ved 15 kilometer, så hadde han 24 sekunders klaring på verdensrekorden på 25.000 meter. Men den I ferd med å leve litt farlig nå, for han med 19 runder igjen I ferd med å få det litt, og det langt I mål. Mens
Therese Johaug nå denne distansen til VM I Doha I fjor. Det jo ikke mulig å kvalifisere seg til OL nå. Alle kvalifiseringer stengt ned frem til desember. Kvalifiseringskravet til OL 31.25. Men stabile rundetider da, når hun følger dette lyset. Og spørsmålet hvor billig hun får dette. Ja, en offensiv og ligger tett på frontlyset. Det jo sånn at når hun ligger så langt frem som det der. Så... Han også 22 år gammel. Kommer Therese Johaug opp mot 2800 meter. Ja. Det ikke inspirerende å være I den store treningsgruppa I Sverige der og møte inspirasjon og motstand hver eneste dag på trening, både I styrkerommet og på kastfeltet. Ja, for en start på sesongen utendørs her på Thomsen. Her 17 runder igjen, 1.16.5. Det så stabilt. Dette jo denne nyvinningen lyset som gjør at hun kan løpe så stabilt. Veldig spennende å se henne med dette løpsopplegget. Så får vi se hvor mye krefter hun har igjen mot slutten. Har begynt å puste nå, men det en som kan puste hardt I lang, lang tid, så det Therese Johaug. Var enormt nervøs foran første distanse I VM I sitt mesterskapscomeback etter utestengelsen. Og ifølge de som tett på henne, så har hun vært like nervøs det siste døgnet nå. Det sier litt om hvordan hun... Det var jo også en liten landskamp mellom Norge og Sverige da, I diskos. Og den vant jo svenskene suverent. Og vår langrenns dronning ute og løper. Og du I dag har fått besøk av en som kan litt om å gjøre en god langrennsløper til en veldig god løper. Ja, Ingrid Kristiansen står og vurderer og heier på Therese Johaug. Og du liker vel det du ser, Ingrid? Ja, jeg synes det ser bra ut. Det springes med klokke, så enn så lenge så ser det veldig bra ut. Men det klart hun har ikke noen løperstil, men når hun har så god motor som Therese, så det om å komme seg fortest mulig til mål. Og det ser ut som hun greier bra, synes jeg. Og springer jevnt og fint. Mange mener mye og lurer veldig på hvor god Therese kan bli I løping. Du har jo bedre forutsetninger for å svare enn de aller, aller fleste. Hva tror du? Det ganske umulig å si så lenge de fleste treningsturene hennes I marka. Og hun springer veldig mye motbakker, så da blir det, skal hun bli veldig god til å løpe. For eksempel på 10 000 meter så må hun nok tåle å løpe flatt. For det hjelper ikke å bare ha en god motor når man skal springe mot de aller beste. Da må du på en måte ha ben som tåler det. Så forløpig så hun god på det nivået hun nå, men det siste minuttet det nok ganske krevende. Da må hun nok legge opp stilen, og så det da spørsmål om gjør hun for mye og kan risikere å bli skadet. Så det går ut over at hun ikke får trent, så da det ikke verdt det. Så det alltid vanskelig. Og hun jo blitt et par av 30 år, så jeg sier ikke at toget har gått, men det kanskje litt sent da. Så hørte vi et smell. Det Sondre Nordstamon hadde løpt I 59 minutter. Derfor varslet han selv om at han har ett minutts løping igjen til at en time har gått. Og han skal da prøve å sette europeisk rekord på en time. Det går ikke, men det står 11 runder igjen på klokka. 4400 meter, det blir toppa rekorden. 20.944 meter. Men det går. Therese Johaug har vært ute I snart 17 minutter. Får I seg litt væske. Det fort gjort å bli litt tørr I munnen på en sånn halvvarm kveld når man har vært litt nervøs på forhånd. Det ligger altså han her, Paul Gunnar Mikkelsplass og bror Karstein, som holder kontroll på tiden. Det ligger an til å perse med et halvt minutt her. Ja, nå kommer så godt inn I løpet at nå kan jo tenkes at... 3800 meter igjen for Therese Johaug kan denne gjengen konstatere oppe på toppen av liften I nordre sving når Johaug på vei mot passering 9 runder igjen. Markus Thomsen for siste gang igjen. Paul Gunnar Mikkelsplass, det går bra der. Ja, det går veldig jevnt og trutt, altså det gjør det. Så det jo kanskje det å kalle det jevn fart, jeg veldig god til. Så Så nei, men veldig bra. Vi ligger I forkant av lyset der og veldig offensiv akkurat som å ha det planlagt, så det jo veldig bra. Bra, Therese! Tror du har lyst til å springe fra deg, Lyse?
Nei, det har vel fått en klare formaning om at du ikke må bli for ivrig for tidlig hvis du skulle ha krefter, liksom. Og så får vi heller tro at har du det, så kan du gjøre det på slutten I stedet. Det ingenvis så det jo sånn på friidrettsbanen, det lite kvile, så du må bare holde jevn fart, så det, og det lyset jo veldig god hjelp for henne på det. Jeg begynner nok å kjenne det nå, men det skal dypt nå. Når Therese Johaug kommer til passering 7 runder igjen, 2800 meter igjen, holder disse stabile rundene, på lyset absolutt hele veien. Og for en litt sånn urutinert løper så må jo dette lyset være en strålende hjelp og motivator. Ja, det klart det en gave det der å få så stødig og god fartsholder. Selv om du ikke har en fysisk hare som ligger og bryter vin I front der, så har du I hvert fall det der lyset som sørger for stødig fart. Og så utfordringen på det her nivået å finne gode harer som springer hjem fart, som åpner den riktige åpningsfarten, og som ikke minst holder lenge nok. Så at de her lysdiodene har kommet inn I friidretten, tror jeg bra. Det, man kan jo tenke tanken at det kan installeres på nye stadioner permanent, sånn at det kan brukes også I treningssammenheng, at det ligger fast I sargen. Her det jo en mobil løsning som tatt hit for anledningen, men det jo absolutt teknisk mulig å gjøre det her til en fast installasjon på, store stadioner. Kanskje harene blir arbeidsløse etter dette her? Ja, det det. Det Bram Som, som en av de beste internasjonale harene, som har vært med å utvikle det, så han ferdig med å gjøre seg selv arbeidsledig, Bram Som. Stor langdistanseløping på Bislett. Da passer vel bedre enn å høre fra en av de aller største gjennom tidene på de lange distansene. Hei, jeg meg like Brasil Lassi. Jeg sette world record at Bislett Games in 1997. Heilige Brusselas inn til enda en verdensrekord på Bislett. Fjerde på 10.000 meter. Masse krefter igjen og inne på 26. 30. 32. It's your first time in Oslo. How was the crowd? Yeah. This is incredible. This is one of the best crowd of in the world. It is amazing what you are doing this year. Jeg har støtt mye lenger på trening, så... men det første konkurransen på sesongen, så jeg var litt overtent I dag. Så da gikk det litt ute ved slutten på teknikken. Så... men det sånn som skjer, så forhåpentligvis blir det bedre neste gang. Ja, hvordan det å endelig konkurrere igjen? Det veldig digg. Det jo godt å lengte etter det så lenge nå. Så endelig få lov å konkurrere igjen, det fantastisk. Det det. Hva tror du om resten av sommeren? For min del så tror jeg... dette her kun begynnelse på noe stort, tror jeg. Som sagt, altså, jeg har støtt mye lenger på trening, så jeg klar for mye, mye lengre lengde. Og forhåpentligvis en norsk rekord I ikke så alt for lang tid. Og rekord, det det Johaug jakter på igjen. Ja, og nå løper hun fra lyset. Det betyr at hun I ferd med å løpe raskere enn 31,50. Og fjerde raskest I Norges løpshistorie på 10.000 meter Gunhild Halle Haugen med 31,47,89. Femte raskest Johaug fra I fjor, men hun kan klatre en plassering på den listen nå. Kommer seg foran Gunhild Halle Haugen, som løp de store mesterskapene for Norge når vi går litt tid tilbake. Ja, det interessant det vi ser her. Det en jente med så mye guts og vilje angripe ut på den siste 1000-meteren og springe fra lyspacinga her. Med to runder igjen. Ja, viser at hun hadde hatt noe I EM å gjøre I sommer hvis det hadde blitt arrangert. Therese Johaug kunne vært med å kjempe om en ganske høy plassering I et Europamesterskap. Det får hun ikke anledning til, men hun får vise seg fram helt alene på Bislett stadion. Feier fra lysåret nå, og kan bli den fjerde raskeste gjennom tidene I et sololøp. Hun løper en del på trening, men veldig lite flatt og fort, og viser sin enorme kapasitet her. 600 meter igjen for Johaug, som jobber fryktelig hardt for øyeblikket. Men der hun god. Enorm til å presse seg selv. Ja, vel, kanskje en av de råeste utholdenhetsutøverne vi har hatt på kvinnesiden noen gang. Om ikke den råeste, det en sånn vilje til å gå I kjelleren gang på gang. Ja, kjempetid på gang her. Kan vi få helt ned I 31,45 for Therese Johaug, som selvfølgelig ikke har valgt piggsko. Det jo mange av de beste løperne I verden som heller ikke løper med piggsko på 10.000 meter lenger.
1.14.13 nå, løpt ned rundetiden med 2 sekunder, og mens det blir slutspurt her, så kan vi kanskje få under 31.45, og vil det da være under 20 sekunder unna det kommende OL-kravet, og selv ikke det vil være umulig i et godt felt for Therese Johaug på sikt, med litt mer spesialtrening. Det en virkelig god utholdenhetsprestasjon vi ser. Og spreng heller ikke noe dårligere teknisk nå når hun har åpnet opp og går all in på slutten her. Da kommer hun litt lenger frem med hofta si og får litt mer ut av hvert enkelt skyv og hvert enkelt steg her. Og tar seg faktisk litt opp teknisk på slutten. Hadde litt mer å gå på, og klarer å løpe fra tidsmålet sitt. Løper en veldig god siste runde her. Johaug, det her en maktdemonstrasjon. Så av Therese Johaug nærmer seg altså de beste i Norge gjennom tidene, som det litt opp til Ingrid Kristiansen fortsatt. Men du verden, hvor godt trent ikke Therese Johaug, som kan gå ut på Bislett, løpe 25 runder helt alene og storme inn på 31.40.69. 10 sekunder løper hun fra lyset på slutten. Kanskje kunne løpt enda fortere, men hadde gått ulite tidligere. Men det en veldig, veldig god prestasjon. Ny personlig rekord med 40 sekunder. Og fjerde best i Norge gjennom tidene. Og all nervøsiteten, den blåst bort. Nå det bare glede. Ja, det rått. Det veldig, veldig godt gjort. Ja. Det litt spenning som utløses her, og jeg skjønner at det går an å grue seg til dette her. Det mange som følger med på det her og har vært spent på hva Therese skulle klare å gjøre når hun nå har gjort et litt mer helhjertet forsøk på 10.000 enn det hun gjorde under NM i fjor, og har innfridd forventninger. Og vi har reaksjoner der ute, Anders Kjæringstad. Jævlig bra! Ja, kanskje en gang kan si det. Nei, det var helt sykt. Det rått altså, å springe på 31.40 her, det imponerende. Du har jo følt nøye med på treninga og visst at du var i god form og hadde antydet at det kunne bli noe sånt. Hva sier du om at du gjør det? Nei, en ting å springe fort på trening, en annen ting å være her og springe fort. 31.40 fort altså, det er imponerende. Veldig. Hvordan opplevde du løpet? Nei, jeg følte at du hadde veldig god kontroll egentlig, så det var veldig morsomt å følge med. Ja. Det var nesten så sprang fra lysharen på første runden her da. Ja, første 100 meteren så var jo alt fivrig, men ja, å komme seg.